I dag er det torsdag 18. februar, og jeg er på en ny tur ut i Østmarka. I dag er det oversida, vindstille, snø lett, og det er 2-3 minusgrader. Det er meldt mer snø utover dagen. Det har kommet litt snø siden i går, så jeg håper å se litt spor. Det er forskjellige dyr oppi her, og jeg skal hente inn et viltkamera for å se om det er noe som har passert der den siste tiden. Her ser vi spor etter rådyr som har gått her for ikke så veldig lenge siden. Nå er jeg på vei innover der jeg har satt opp et viltkamera. Vi ser om det har gått noe dyr forbi her nå, siden jeg har satt opp. Det er ganske forholdsvis dyp snø her. Her går det et rådyrspor innover, men jeg vet ikke om det har gått inn mot kamera. Så vi får se om jeg nærmer meg. Jeg ser at rådyr har gått inn til kamera og snudd og gått tilbake igjen og opp her. Så da får vi se om jeg ser noe når vi ser på kamera etterpå. Det blir spennende. Jeg tok en kjapp titt på viltkamera, og det har gått et rådyr helt inntil, men jeg er litt usikker på om jeg har fått på kamera, for jeg kan tyde på at det var noe feil med innstillingen. Det ser ut som det var bare noen bilder eller noen små klipp, så det må jeg se litt på når jeg kommer hjem. Det er lite spor å se i dag. Det kom et nysnø, som jeg nevnte tidligere. Men ikke mer enn at jeg skulle sett spor hvis de har gått der for ikke så alt for lenge siden. Men jeg ser ikke lite i dag. Det var det rådyrspor jeg så tidligere, også noen lengre nede. Men for øvrig så er det jo utrolig fint å gå her, da. Helt hvit, fin nysnø som ingen har gått i. Nå koser jeg meg skikkelig her oppe. Nå skal jeg finne meg et sted og ta meg en kopp kaffe bort her. I dag er jeg ikke med noe så jeg kan få lagt bål av, så jeg har ikke med fyrstikker engang. Så jeg klarer meg uten det i dag. Men kaffen har jeg med. Og litt å spise på.
Da har jeg funnet meg en fin plass ute i en liten kolle jeg har vært på tidligere. Nå skal jeg sitte her og slappe av litt, og ta en kopp kaffe og litt å spise på, og bare nyte stillheten her ute. Hvis jeg sitter stille nok og lenge nok, så kan det hende at jeg kan se noe rådyr, i hvert fall. Men det virker veldig, veldig stille her nå. Og det jeg slapper av med her ute, det er kaffe, som jeg nesten alltid har med meg. Og i dag har jeg med en mandarin. I tillegg så har jeg med bananbolle. Den er utrolig god på tur. Det er masse energi, og så smaker det godt. Så er den utrolig enkel å lage. Det er havregryn, litt modne bananer og rosiner og kanel. Blander det sammen, steker det, så har man god turmat. Da er kaffepausa over, og tusler litt videre. Begynner å snø litt grann nå, men det skulle komme mer utover ettermiddagen, så men foreløpig er det bare noen flugg som kommer ned. Flyggen som ikke ligger så langt fra bebyggelsen, så er det så utrolig fint å gå. Det er bare å kan man gå på kryss og tvers. Det er like fint, uansett hvilken retning jeg snur meg. Her er det ikke mye nypreparerte løyper. Akkurat det er det som gjør det så fint. Det er her jeg trives å gå. Det er jo ikke mer snø enn at det ser jo ikke så langt ned. Det er faktisk for lite til å kunne bruke truger her, men det går helt greit å gå uten også.